Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. P3. Dette er Radioresepsjonen. P3. Radioresepsjonen. På P3. The Landlord's Daughter. The Landlord's Daughter. Skål! Oh, shit! Oh, shit! Sjekk han da! Hva er det med han da? Truseløs! Det er elefantmannen som kom inn i lokalet. Truseløs er elefantmannen som kom inn begge i lokalet. Begge dere! Ja, hva har vi i glass i dag, Tore? I glass i dag har jeg kaffe. Ja. Og brennevin! Godt. Hva har du i glass i dag? Lord's daughter! Lord's daughter! Ja, vi kommer tilbake til deg, Bjørte. Hva har du glass i dag, Bjørte? Jeg har tequila og bikkepiss fra Oslos beste vestkant. Tequila fra Oslos beste vestkant? Nei, bikkepiss. Selv har jeg en rallycola med absint-smoothie. Ja. Det er jo for å liksom... gi et inntrykk at det er ekstra, ekstra hyggelig her på torsdager. Ja, men det er ekstra hyggelig. At vi har dette underlaget fra denne fiktive puben, The Landlord's Daughter. Og det er veldig hyggelig på den puben. Sånn, det, de, fiktivt sett. Ja, de bildene skaper sikkert dere lytter i hodene deres. At, fy fader, der skal jeg ønske jeg var. Og dere er det. Dere er med oss på The Mouse and the Donkey. Og det er veldig koselig å ha dere her. Men det er vel i utgangspunktet ikke noe hyggeligere her i vårt radiostudio, fordi vi gir inntrykk av at vi er på den puben. Bortsett fra da at det snart er helg for oss, men ikke for dere vanlige arbeidstagere, eller trygdesnyltere, eller navere, som det så heter. Ut av navet! Ja, jeg bare refererer til By og Rønnings på en måte samfunnskritiske satiresang, som vi så så vidt i forbindelse med høstlanseringen som gikk av stabelen her i NRK, var det i går? Ja, det var vist i går. Det sang de, de har laget en ny altså, samfunnskritisk tekst. Ja, ren satire. Basert på den gamle Jahn Teigen-melodien. Nei, Rune Rudberg. Unnskyld, blander de to. En har slapphud, den andre har stramhud. Ja. Hvem er det som har slapphud? Ja. Begge har slapphud. Begge er slapphud, ja. Men det er bare en av de som har hatt en dildo opp i rumpa. Det vet du ingenting om. Ja, jo, som har blitt fotografert. Det er riktig. Det vet du heller ingenting om, men som har blitt lagt ut. Som jeg vet, ja. Og det, mine damer og herrer, pass på fotografer når du har en dildo opp i rumpa. Ja. Mm. Ja. Rune tok det jo veldig pent da. Han lagde en låt om det, han. Altså, dildo opp i rumpa mi! Men greien er at om du har en dildo opp i rumpa di, så kan folk sitte i nærheten og bare ta en telefonsamtale, tror du da. Ja. Men så viser seg de fotograferer. Ja. Så kan det godt være han bare slapper helt av for noen som holder på å leke med telefonen. Ja. Hvis du ser at noen holder en smarttelefon sånn, helt sånn flatt mot deg, og later som de snakker ut telefonen, så kan en annen ta bilde av det. Var det dette som skjedde, Rune? Eller? Jeg følte at han ble tatt bildet fullt bevisst, ja. Og at kvinnen, eventuelt mannen som gjorde det, og de to var gode venner. Ja, fordi det var et høyoppløst bilde det der. Det var ikke noe sånn gammelt mobilkamera. Det var et skikkelig ordentlig bilde. Det var sånn høyoppløst, sånn som i for eksempel filmen Enemy of the State, så du kan zoome inn på bildet, og etter hvert så klarner det opp igjen. Zoom inn en gang til, klarner det opp igjen. Zoom inn, klarner det opp igjen. Så du kunne se altså porene på den dildoen han hadde opp i rattata. Porene på dildoen? Har dildoen porer? Hvis du zoomer langt nok inn. Ja, ok, så det, nettopp. Så det gjorde du. Det gjorde jeg. Klart det. Det er som Google Maps. Altså, det er så klart. Ja, men det går fortere selve den klarningsprosessen, for jeg synes i nye filmer så går klarningsprosessen mye fortere enn i gamle filmer. Ja, det gjør det. Ja, men jeg er helt enig. Hvordan får du til den klarningsprosessen? Nei, skjønner du. Er det noe som bare eksisterer på film, det der, at du kan gå inn og zoome? Nei, men som de, blåser, altså, så er du vært på Google Maps, så er det jo klarningsprosess. Ja, men hvis du skanner et bilde og skal zoome inn på det, så klarner det vel ikke opp etter at du har zoomet inn en gang? Altså, jeg kommer ikke på hastigheten av hvor mye RAM du har på dataen. Ja, jeg skjønner at det klarner sånn RAM og datamessig, men ikke bildet blir jo ikke skarpere jo lenger inn på det du kommer. Nei. Eller beholder sin skarphet. I Google Earth. Ja, men det snakker ikke om Google Earth, for vet du på en måte at det er flere lag innover. Okay. Det er jo ikke vanlig fotografi. Nei, jeg skjønner. Men det man ikke kan da, så fortsatt, tror jeg, er sånn som det også er i Enemy of the State, hvor du kan analysere innholdet i en plastpose, og så på en måte panorere rundt posen.
Hva er det for noe dritt, det er, det er en dårlig idé, altså. Men dårlig, det er bra idé. Film, da. Ja, ja, ja. Kjempebra film. Men det mest irriterende i Enemy of the State er jo at Gene Hackmans karakter heter Brill og bruker briller. Det klarer ikke jeg å fri meg fra. Men det er ikke, fordi det er bare tilfellig, ikke sant? For i USA så heter jo ikke briller, heter jo ikke briller. Nei, det gjør ikke det, heller bare you have nice brills. Nei, det heter glasses. Men det er bare for oss nordmenn, og nesten bare oss nordmenn, så er det utrolig irriterende. Ja. For, ikke engang svensker synes det er gøy, fordi det er glasøgene. Ja, glasøgene, men i Erik og Chris sin låt Ølbriller på, så er det en svenske som synger ølbrillor. Ja. Og visst nok så har jeg hørt at det er gangbart å bruke brillor i Sverige, faktisk. Så det er litt gøy for svenskene også. Litt gøy, eller irriterende. Men først og fremst, hovedordet for briller i Sverige er glasøgene. Det er det. Men på andre plass, brillor. Mm. Okay. Men det er fun fact med den Enemy of the State, det er jo at Gene Hackman på en måte har samme rolle i den som han har i den gamle Conversations, er ikke det dette? Ja, sier du det? Ja. Conversations så jeg på her om dagen, den er kjedelig i forhold til hva den var første gang jeg så den. Ja, det kan godt være, men det er en kul film. Det kan være gøy for dere som er litt yngre enn oss, nå hører på dette programmet, plukke opp, skrive ned disse filmene som vi snakker om, for det er vanligvis ganske ordentlig film vi nevner dette. Vi sier ikke drittfilm, da sier vi i hvert fall ifra at den er dritt. Men var det han som hoppet ut fra broen som lagde Enemy of the State? Det er Tony Scott? Ja. Nei, det tror jeg ikke, men det var... Nei, jo, vet du, kanskje det var kanskje det. Kanskje det var det. Ja, tror jeg, det kan du finne ut av til senere i sendingen. Det kan du finne ut av til senere. Ja, det var en tise. Kanskje var det han som lagde det. Han hoppet fra broen, han som var så flink. Ja. Han var jo dødssyk og uelbredelig syk. Nei, er det sant? Ja, han var uelbredelig syk, og da tenkte han, jeg hopper heller fra broen, jeg får ikke laget noen sanger, nei, filmer nå allikevel. Hva var diagnosen? Jeg husker ikke, men det var et eller annet som ikke kunne opereres. Yes. Nei, det var en stor filmregissør har gått bort. Ja, ikke så stor som Ridley. Ikke så stor som Ridley. Jeg prøver å gjøre noe hyggelig her, og så folk skal få litt gåsehud der ute, men så ødelegger du det. Men Ridley er selvfølgelig større, men Tony Scott var også en veldig, veldig god filmregissør. Ja, blant annet Deja Vu, for å nevne en av mange gode filmer. Og var det han som hadde lagt det med Denzel Washington? Ja, det er Deja Vu. Ja. Den er veldig gul. Og så lagde han Spy Game, en av mine favorittagent-trillere. Men så er jeg ikke så glad i Top Gun igjen, det synes jeg er litt kjedeligere igjen. Men så lagde han også Tarantino sin favorittfilm, tror jeg, som heter Revenge. Det lurer jeg også på om er Tonys verk. Er Tonys verk, ja. Og så lagde han True Romance. Ja, det gjorde han også. Ja, den er god. Da. Tony Scott? Ja, det mener jeg. Jo da, han gjorde det. Han gjorde det, stemmer det. Jeg tror på det til det motsatte er bevisst, selvfølgelig. Ja, da må du bevise det. Du, vi må snakke litt om hva som skal skje i løpet av sendingen. Altså, nå er vi på radio. Jeg glemmer. Når rødlyset er på, da er vi på radio. Det må vi aldri glemme. Ellers stopper bussen på neste stasjon. Ok, det var, det var ikke så gøy. Jeg har brukt den før, faktisk. Jeg har brukt den før, blant annet. Men vi skal ha vitsespalten i dag. Ja, masse vitser har kommet inn allerede, og noen av de kjempegode. Det er ikke halvgærent i det hele tatt. Nei. Så mye korte gode, som jeg liker, for det er ofte veldig mange utrolig lange, som da dere lyttere prøver å sende til oss i bitteliten skrifttype. Ja, bruker kanskje bare sånn seks skriftstørrelse. Ja. La oss ikke lure, vi skjønner at det er lange vitser, men vi leser mye for det. Ja, har du en vits, så send den til 1987, koderesepsjon. Hvis du ikke har en vits, stjæl en vits. Du har sannsynligvis en smarttelefon eller internett tilgjengelig der hvor du befinner deg. Hvis du ikke har det, så kan du jo prøve å finne på en vits. Send den til 1987, koderesepsjon. Der er krøllalfa.nrk. Vitser er veldig tilgjengelig i 2012, veldig tilgjengelig i 2012. Og her får du det også på radioen. Ja, og så skal vi ha stavmikser i dag. Ja, fy fader, det er jeg som har laget den, og jeg har fått noen tips fra noen lyttere, og det er en slags køde i dag, som er da vår omskrivning av ordet kode. Ja. Men den er ikke så lett å ta, men du skjønner den, i det du får den i munnen, så skjønner du hva koden er. Ja. Du skjønner når du får den i munnen. Det gjør du. Ja, det er ikke noe det. Det er ikke noe det. Det er ikke noe det. Når du sier, du skjønner når du får den i munnen, med det smilet der, Bjørte, ikke sant? Bare forret det. Det er et forret smil. Ja, du er 45 år og er deltidsansatt i 20 spørsmål. Kan ikke holde på den måten. Okay. Vi skal fortelle at vi begynte med Veronica Maggio. Velkommen inn. Fortsetter med nye singeren til Green Day. Dette er All Love. Dette er radioresepsjonen på P3. P3. Ja. Green Day var det. Nei, det var ikke meningen å være sånn. Yeah! Green Day var det med Olav her i radioresepsjonen på NRK P3 med Bjarte, Tore og Steinar. Vi må ha jo en kontrabeskjed her, og det er at i filmen... Nei, det er ikke mulig. Nei, det er ikke mulig. Altså, vi snakket om filmen Enemy of the State av Tony Scott, nylig avdøde Tony Scott. Ja. Og så snakket vi om at Gene Hackmans karakter heter Brill. Og hadde briller. Ja, hadde briller, og det er veldig irriterende. Vi snakket masse om dette. Mm. Så viser det seg selvfølgelig at det er ikke Gene Hackmans karakter som heter Brill, men nemlig Gabriel Byrne sin karakter. Han som utgir seg på en måte for å være
Gene Hackmans karakter. Han gjør det, ja. Ja, det gjør han. Okay. For å fange Will Smith. Men husk på det, nå må vi tenke positivt, for av det vi snakket om i forrige såkalt stikker, ja, så var det den eneste feilen tror vi hadde. Ellers så tror jeg det meste vi sa var sånn korrekt. Selv om vi ramset opp masse filmer som vi trodde han hadde laget. Ja, vi glemte å si Top Gun da, for det er jo kanskje... Nei, han sa Top Gun! Har du mistet det? Ja. Egentlig så har jeg lyst til at det skal være en Tony Scott-spesialsending. Jeg har ikke lyst til det. Nei. Jeg kan ta en Ridley Scott-spesial når han dør. Ja, for det er viktigere. Ja. Ridley er litt viktigere, faktisk. Dessverre til resten av familien Scott. Jeg trodde først det var derfor han hadde hoppet utenfor broen. For han var dårligere enn Ridley. Ja. Altså i så voksen alder, da. Ja. Litt barnslig. Ja. Nei, uffa meg. Ja, ok. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av det siste døgnet. Hvem har lyst til å begynne i dag? Jeg melder min interesse i hvert fall. Ja, men kanskje, fordi jeg tror Bjørte vinner i dag. Ok. Jeg gjorde ikke noe viktig i går, men jeg gjorde mange sånne små ting. Kan jeg si flere? Ja, men du går an å hause det opp og si, jeg gjorde noe utrolig viktig. Ja, jeg gjorde masse viktige ting i går, for jeg rydde opp i iTunes. Hjemme. Oi, hva betyr det? Slettet dubletter og så videre? Slettet du dubletter, som Tore sa? Ja, vet du hva det innebærer? Nei, det vet jeg. Sånn at du har dobbelt, liksom. Ja, riktig, dubletter, ja. Ja, men det fikk synkronisert med mobilen og alt det samme sånn. Og så fikk jeg slettet ned, for jeg har masse lydbøker og sånn. Det tar sinnssykt stor plass. Ja, det gjør det. Og så jeg måtte slette noen bøker, og så la jeg inn en ny bok med Tom Egeland. Nei, hvilken da? Den siste som vi fikk, vet du. Gaspachos forfrøkelser. Nei, den heter... Nei, nå står det Silva her. Nostradamus testament. Har ikke du hørt den allerede? Nei, jeg har ikke hørt den enda, for den ligger på vent. Jeg har ikke lest den selv, har jeg? Nostradamus testamentet, er det? Nei. Jo, det er et eller annet pretensiøse greier, liksom, en halvmagisk ting i hvert fall. Ja, det er en halvmagisk ting, da, ja. Så jeg holdt på, og så gjorde jeg det. Men føler du at du sletter ting når du tar det vekk? Du har det ikke bare liggende på moderskipet? Nei, jeg sletter det fra moderskipet også. Jeg gidder ikke å ha det. Sletter fra moderskipet også? Hva faen skal du med en gammel lydbok? Ja, men hva skal jeg med en gammel lydbok? Ikke er det noe fint møbel? Nei, men jeg har det på CD, for eksempel. Og så har det stående i hylla, ja. Ja, men den har jeg ikke, men jeg har flere andre liksom på CD. Og jeg gidder ikke å ha det liggende, for eksempel. Hvorfor kaster du ikke CD når du er ferdig med den? Ja, det kunne jeg like godt. Nei, men hei, vet du hva? Hva slags bruk- og kastsamfunn er det vi har fått her nå? De CD-ene, hvis du har lest, eller hvis du har hørt denne boka, og du har slettet den fra moderskipet, så kan du jo gi den til et loppemarked, eller til gjenbruksstasjonen. Vet du hva? Det er noen gjenbruksstasjoner. Men du har fått den du, Steina. Du har den hjemme hos deg, du. Den CD-en. Ja, det er sant. Men du sa... Yes. Du, stemmer det? Du har gitt den til meg? Ja. Nei, men det var det jeg som egentlig fikk den. Ja, det var sånn, jeg fikk lånene der. For jeg har sagt så mye sånn, Tom Egeland, Nostradamus testamentet. Hermafrodites hemorider av Tom Egeland. Lest! Erik Hivjul. Selvfølgelig. Men ja, det stemmer det. Djevelen, eller Lucifer, Chantal, eller hva det var. Så det man egentlig burde gjøre, da, dette er jo ikke så veldig bra med sånn med copyrights og sånn, men man burde legge den inn på moderskipet, og så eventuelt ha den på da, sin bærbare håndholdte enhet, ja. Og så burde man gi CD-ene videre, sånn at andre kan få glede av den, eventuelt gi den til gjenbruksstasjonen, for det er mange gjenbruksstasjoner nå som har sånne små rom der ting ligger, som man kan hente og få tilbake. Du tuller, det er ikke kødd. Jeg var på gjenbruksstasjonen og på personen. Boka Tom Egeland. Gjenbruksperson. En sann historie om at Gud eksisterer av Tom Egeland. Jesus er kommet tilbake til jorden allikevel. Ikke gjør den, men dette var det spennende bøker. Jesus er en fyr, han er FBI-agent. Ja. Moses reisefølge. Nei, alt blir Tom Egeland-bok i det man sier med Erik Hivjestad. Kassettspiller med dobbelt kassettdekk av Tom Egeland. Det var det som var mitt poeng, fordi at jeg kan jo ikke gå. Når jeg går tur, så har jeg lydbok på øret. Og da går det kanskje å gå med en sånn dobbeltdekker CD-spiller med seg på tur. For det er naturlig at jeg må gjøre som du sier. Du har ikke dobbeltdekker CD-spiller. Det er kassettspiller og dobbeltdekker. Det blir fort unødvendig. Eller det gjør egentlig ikke det. Du kan ha to CD-er samtidig. Ja, du kunne det. Eller du kunne tatt en sånn CD-greie at du kunne tatt opp på den ene. Men jeg var på gjenbruksstasjonen her om dagen, og da er det altså egne rom. Og så jeg spurte, hva koster dette? Det koster ingenting. Du må kaste søppel og ta med deg søppel tilbake. Og du må ha dritt med deg. Nei, du kan få. Men det er jo ikke Swarovski-diamanter det er snakk om her. Det er Ken Follett paperback-bøker. Bare å nevne Swarovski-diamanter. Det er så sossete at jeg er litt forvarlig. Det var for å sette et godt bilde på noe som er... Men du vet at det heter Swarovski. Men det sier seg selv. Ja, det vet jeg. Det synes jeg er ekkelt, og du vet. Og jeg skal innrømme hvorfor jeg vet det. Fordi jeg har lest en Anne B. Ragde-roman en gang.
Har du lest den? Ja. Berliner Atom Egeland. Nei, og da ville det vært rart hvis jeg kunne komme og kaste den gamle kulegrillen min, og så ta med Swarovski-diamanter tilbake. Det sier seg selv at det ikke det er bæring. Det er litt interessant, kulegrillen, altså, fordi kull er jo diamant, ikke sant? Eller morsomt. Du bytter sånn kull. Ja, jøss, ja. Det, men jeg har prøvd å fyre grillen min så hardt at alt kullet gjør samt til diamant. Det er ikke sånn det fungerer, det er trykk. Det er trykk, for faen. Det er trykk, for faen. Har du ikke sett Superman? Jeg prøvde å ha lokket på, men det hjelper ikke. Nei, men altså, Superman lager jo, tar masse kull, og så klemmer det sammen til en diamant som man gir til Louis Lane eller sånn. Det er lenge siden jeg så den filmen. Så det er helt uavhengig av temperatur? Jeg tenker ikke temperatur. Superman er nok uavhengig av temperatur. For Superman. Ja. Okay, det går jo i prinsippet ikke mulig for Superman heller, synes jeg, tror jeg da. For jeg tror det er mye kull som skal til for å lage en diamant og så videre. Ja, sier du det? Eller karbon, det er grillkull, liksom? Eller? Er det karbon? Ikke si hva en ting... Nå er jeg ute på den tynneste isen jeg noensinne har vært. Potty! Jeg skal si ikke kalle meg potty. Steinar! Ja? Steinar, jeg forteller en ting jeg aldri har forstått om kull. Ja. Kull er det som blir igjen når et hus brenner ned. Likevel har man kullgruver på Svalbard, hvor man henter kull som man skal fyre med. Hvorfor kan man ikke fyre med det resten av et hus? Ja, det er forskjellig, det er forskjellig type kull. Ja, men det er forskjellig type kull, da. Jeg er helt enig, Tore. Ja, men det, for det er bare... Vet du hva jeg har funnet på Svalbard? Kull! Kull er jo overalt! Er det ikke bedre å ha... Altså, i stedet for kull, altså, ha det før det brenner. Altså, planker. Ja, planker eller hus, rett og slett. Ja, det der, hvor begynte dette, og hvor jo, det var det at det var jeg som hadde ryddet opp på iTunes. Men i tillegg til det, så jeg også det der pinlige sykdommer på NRK i går. Og jeg gidder å utsette deg selv til det. I går var det så drøyt at jeg måtte seppe over, for det var noe jeg ikke hadde lyst til å se. For det var en som hadde problem med det. Den pinlige sykdommen var... Hår i ræva er ikke noen pinlig sykdom. Når de filmer det jævla tett, altså. De filmer det veldig tett. Ja, men det er ikke en sykdom, det er normalt. Når du filmer det tett, Når du filmer tett nok, så ser det ut som en sykdom. Ja, det gjør det. Men det i hvert fall, så var det en som hadde problemer når han hadde for eksempel hatt sex, eller han hadde sluppet ollene ut av skinnet, sitt gode skinn da. Så fikk han... Jævla gris! Nei! Du er 45 år og jobber delt inn i 20 spørsmål. Det er naturlige ting å snakke om. De hadde jo på NRK 1 i går i TV. 3! Nei, jeg tror faktisk, i går så tror jeg til og med det var på NRK 1. Rykket opp til 1. Ja, det tror jeg. Og da er det naturlig å snakke om det, så da kan man i hvert fall snakke om det på radio. Ja, så da hadde han problemer med å få det inn i posen igjen. Ja, fra trang forud. Ja, men han fikk det jo ut. Men det er jo vanlig. Men det er sånn, det er som å klemme... klemme majones ut av majonestuben, du får det jo ikke inn i tuben igjen. Ja, det var et relativt godt bilde, men det var ikke akkurat det bildet. Det er kaviartuben, kaviartuben. Ja, ja. Samme greie. Ja. Men hva gjorde han da? Snittet de opp da? De sa at de skulle snitte det opp, men da valgte jeg å se bort. Eller seppe ja, over på lag. Jeg vil ikke ikke live da, det er jo ikke direkte sending. Nei, ok, det burde vært en gang. Jeg synes pinlige sykdommer burde ha en slags sommeråpent sending, ja, hvor du kommer ned til operataket med pinlige sykdommer, og så bare sitter Nadia og snøy deg. Ja, hva er det du har for noe? Jeg har sittet leger og eksperter og kirurger, og så bare, ja, vi skal ta det her på direkten, snitte opp forhuden din, så det ålene passer. Ja. Jeg alltid har lurt på, for det må jo jobbe noen mennesker som er verdens beste overtalere her, for jeg føler at de har vært inne på klinikken, og så er det sånn, jeg har utrolig mye hår i ræva, og så sier de, ja, vi vil gjerne filme helt inne i ræva din. Og så gjør de det, og så er det sånn, ja, vi får diagnostisere det og ordne det problemet. Hår i ræva. Og så klipper de sammen program, og så ringer de til da, den pasienten, vi har noen bilder av ræva de her, du kommer kjempegodt ut av det. Ja. Du virker utrolig sympatisk med det ræva de også. Det er veldig viktig altså, for andre mennesker, du gjør en viktig jobb hvis du stiller på dette. De får pasienter også, for at vi har sett at de var med den der traileren sin, pinlige trailersykdomstraileren sin nede i Brighton, og så sier de sånn at ja, og så har de sett det på TV, og så tenker de i Birmingham at nå kommer sikkert traileren til oss, da skal jeg melde meg på, for jeg har masse hår i ræva. Jeg må få fjerne det. Farlig hår i ræva, da. Hår i ræva er helt vanlig. Jeg føler at mange... Poenget er mye unge folk der ute, som begynner å få hår i ræva nå, tenker, jeg har hørt på radioresepsjonen, nå tror jeg hår i ræva er en sykdom. Det er det ikke. Det er ikke og jeg orker ikke gå til min vanlige fastlege. Jeg går til pinlig sykdom, og så håper jeg det blir klippet bort. Ja. Det tror jeg blir en kjedelig innslag. Altså selve innslaget. Du kan jo få floker i håret da. Det bare gjør hår i ræva i sykdom. Vi tar en runde til. Ja, jeg var ikke helt ferdig. Men hår i ræva følger tong i radioresepsjonen i dag. Nå rover det hår i ræva. Ja, det er du som sier det. Og det sier du. Du brukte meg hele ræva. Det er du som snakker masse ræva. P3. Dette er radioresepsjonen.
Mer radio her på NRK P3. Radioresepsjonen er programmet prisvinnende. Mange og mange år på rad. For beste team og så videre. Beste team. Vi er et veldig godt team. Ja, vi er et veldig godt team. Ja, men vi er et samkjørt team. Det skal vi faen meg ha. Ja, den DAB-radioen tar jeg, ass. Ja, den tar jeg. Men det er beste program og beste innslag og årets radioøyeblikk og sånt. Det er ikke så viktig. Men team, det er viktig for oss. Men når vi nominert igjen, men det betyr ikke at vi vinner igjen. Nei, overhovedet ikke. For det er ganske demokratisk fordeling av priser. Ja, når vi har vunnet så mye de siste årene, så er det liksom, ok, kanskje vi skal gi P5 en sjanse i år. P5 har ikke fått noe som jeg har fått. Aldri fått. Det vet jeg, har ikke eksistert. Men om de vinner, så er antageligvis vi et mye bedre team likevel. Ja, vi er et mye bedre team enn det der. Sånn generelt sånn her i NRK, jeg vet ikke om bedre team enn oss. Nei. Kanskje noen av de dagsrevy-teamene føler at de fungerer så bra, men det er mye flere, altså det er vanskelig at det er lettere å bli sånn skuring og sånn. Vi hørte Ed Sheeran med Lego House, og vi... Hva er det? Jeg har ikke... Jo, du sa sånn. Nei, jeg synes Lego House, det blir kanskje litt vel naivistisk. Det er sånn Erlend Loe-aktig. Ja, litt Erlend Loe-aktig, ja. Hvis jeg synes Lego House er innenfor. Hvis det hadde vært Duplo House, da hadde jeg synes det var litt for vanskelig. Ja, for det blir for svære klosser. Det er alt for svære klosser, altså. Jeg har ikke noe glede av det. I København kan du kjøpe Lego løsvekt, vet du. Jeg husker du gjorde det senere da vi var. Jeg husker det, jeg tenkte til datteren min. Det var veldig koselig. Dere skal si hva som har skjedd i løpet av sportdøgn også. Det er fordi vi brukte så veldig lang tid på alt dette greiene dine, Bjørte. Og hårdreva og greiene. Jeg kan si hva jeg gjorde i går. Jeg lå nemlig i soveposen natt til i går utenfor Rockefeller for å få billett til Sexhibition. Det var ekte ting. Jeg bare prøver å sette ut hvor mye jeg hater Sexhibition. Men det er greit. Jeg hater ikke sex og sexiness og erotikk og sånn. Jeg hater bare konseptet Sexhibition. Ja. Men hater du det fordi at du vet at du kan ikke gå ned dit fordi du egentlig har lyst? Er det litt sånn? Fordi jeg er kjendis, liksom? Ja, fordi du er kjendis, ja. Så er det sånn, Steina, så kommer du på Twitter, Steina på Sexhibition. Ja, så Steina, hva faen gjør du Steina på Sexhibition? Ja, så har du egentlig litt lyst til å gå dit, for det er en del sånne ting du kunne tenkt å spørre om. Nye sjømannsbruder som er på markedet og så videre, som jeg elsker sett på. Er det ikke andre bruder enn sjømanns? Nei, så er det liksom blitt navnet, men det er jo ikke sjømenn sine bruder. Men burde det vært sånn trailersjåførbrud og sånn, burde det vært. Ja, skal jeg si hvorfor jeg tror det heter sjømannsbrud? Fordi når du er ute på havet, da kan du ikke dra innom nærmeste horehus, for eksempel. Nei, det var sjømann som var borte, og da var bruden hans hjemme ledig, så du kunne pøke henne. Han har tatt med seg brud på havet, og det er bare en liten lommeskinnfille. Nå har du begynt å surre, Bjørte. Ja, du har begynt å surre litt, du nå. Ja, begynt å surre litt. I hvert fall til alle som elsker sex, erotikk, stripping, latexprodukter. Sexhibition går av stabelen i disse dager. Kom dere ned på Rockefeller, gå ned og kos dere på Sexhibition. Men jeg elsker alle disse tingene der som du nevnte der, men jeg trenger ikke gå på en sånn konferanse for å se... Sexhibition-konferanse. Det er en erotisk konferanse som først og fremst er myntet på arbeiderklassen og servicesektoren, og den lavere middelklassen som skal kose seg sammen og se på nye seksleketøy, piffe og oppdage sexlivet sitt. Så dere får fise fine til å kunne gå på dette her? Jeg skal ikke sjekke meg for mye, men ja, jeg er for fise fine til å gå på det. Jeg er også dessverre det. Jeg har blitt for fise fine til å dra på Sexhibition, og det er en klassereise jeg har tatt. Kanskje for... Hvis jeg hadde blitt sykepleier, da, som det så til å bli for noen år siden, så har jeg kanskje vært på Sexhibition i dag. Ja, jeg har ikke. Hvis jeg, Bjørte, hadde hatt en boa constrictor-tatuering som slynget seg over halsen min og endte opp ved øret, så hadde jeg også dratt på Sexhibition hvis jeg hadde jobbet et annet sted, for det hadde jeg nok gjort. Ok, nå skal jeg fortelle det som har skjedd i mitt liv, og det er at jeg har luktet på alle påleggene mine, for dette er en føljetong, jeg har problemer med kjøleskapet, og det åpner seg, og så blir det varmt inn der, og så, ja. Det som hadde skjedd var at en av colaboksen der hadde nesten eksplodert, den hadde utvidet seg, og så tenkte jeg, ok, det skjer ting i kjøleskapet der, virker som det er en slags kjøleskapsfe som er på besøk der og gjør ting med maten. Bor du i en sitcom, eller? Har du ikke cola-boks i kjøleskapet? Nei, det er lenge siden jeg har hatt en skikkelig god cola-boks i kjøleskapet. Det er ikke så lenge siden jeg har hatt det. Men du bor i sitcom, du har kanskje samme sitcom. Så elitefyr har du grått å bli at du sier at folk som har cola-bokser i kjøleskapet bor i en sitcom. For meg er det elitefolk som har cola-bokser i kjøleskapet. Jeg kjøper store halvannitere til hele familien og så videre, må tenke økonomisk. Ja, det er sånn. Jeg bor ikke i en jævla sitcom. Men i hvert fall så lukter jeg på alle påleggene mine. Leverpostei
inn majonesen som jeg har en liten krukke. Og bare, så tenker jeg... Du har krukkemajonese til deg, ikke Tore? Ja, det er lite fyr i hvert fall. Det er lite fyr i hvert fall. Det er farmers market shit. Altså, jeg kjøper bare, økologisk majonese på markedet. Men i hvert fall, så det som jeg merket var at jeg vet egentlig ikke hva ting lukter, sånn som den majonesen. Lukt, er det en sur majones, eller er det sånn majonese lukter i utgangspunktet? Ja, stand-up. Ja, men det er jo det. Han har blitt gjort allerede. Han har blitt gjort. Han snakker jo ting som man skal kjenne seg igjen i, og nå kjenner jeg meg igjen i akkurat den stedet han burde gjøre i da. Man kan ikke ta med skinkene dine i dufttesten, så kan vi lukte på skinkene dine der. Ja, så gamle skinker. I dag skal vi teste gamle skinker. Hvor mange neser får gamle skinker? Jeg kan godt ta med skinkene mine i dufttesten, det er klart jeg kan det, men det har jo ikke noe med konsept å gjøre. Nei, det har egentlig ikke det. Men jeg er enig med deg, Steiner, for jeg må sånn, da jeg lagde for noen dager siden, så lagde jeg tunfisksalat, så jeg at jeg lette gjennom skuffer og skap, så fant jeg ut at jeg hadde faktisk alle ingrediensene som skal til for å kunne lage en tunfisksalat, bortsett fra rømmen, for den var gått ut for 3-4 dager siden. Ja. Og jeg gadde ikke gå ned på Deli og kjøpe ny, så jeg prøvde å lukte. Jeg klarte ikke å lukte om den var sur. Vet du hva, fordi jeg var også luktet på en rømme i går, og den var uåpnet. Og jeg hadde bare åpnet den, og så lukte jeg på den, så bare... Hvor surt skal rømme lukte? Ja, hvor surt skal rømme lukte? Men da må du smake på den. Og hvis du... bor jo i en sitcom. Det merker man jo så langt. Det mangler bare Torbjørn Harr, så er vi i en sitcom. Ja, tre på toppen. Men jeg smakte, og hvis ikke det smakte mer dritt, så er det bare spiser jeg. Nei, nå er det gått så lang tid at jeg føler ikke at det er plass til min historie. Jo, Torbjørn! Jeg skal ta den i nøkkelordsform, som jeg foretrekker. Altså, sånn man lærte på barneskolen, at man skulle notere til når foreleser hadde foredrag. Skrive nøkkelord som til å huske hva innholdet var. Stikkord også, kjent som. Ja, også. Men nøkkelord er litt mer enn stikkord. Okay. Nøkkelord 1, kjørte bil, så... Nei, det er flere ord. Ja. Så det blir bare... Bil, vindu, fyllik, ligger i veikanten. Ambulanse kommer. Ambulanse kommer. Fyllik må gå hjem selv. Ambulanse kjører andre veien. Ambulanse vil ikke ha med Fylik. Ja. Fylik måtte gå hjem, sjangler det. Forsøk på en ny sånn Hemingway-seksårsroman klarte det ikke. Men du, det der har jeg har prøvd det samme selv, ikke sånn seksårsroman. Nei, men jeg har ringt til ambulanse for å få dem til å plukke opp fyre som så ut som de... De kommer ikke. De kom til Fylikken her, altså. Og de gjorde det, ja. Ok, Tore, du kan... Ja, du har jo fått fortalt det du skulle. Absolutt, jeg er mer enn fornøyd nok. Å, herregud, nå er vi ferdig med dette. Nå skal vi konsentrere oss om vitser. For det er den morsomste i hele verden. 1987 koderesepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no hvis du har en vits. Dette er Petter Esdal og låta Brother. Dette er radioresepsjonen på P3. Beastie Boys, You Gotta Fight For Your Right To Party. Og de er jo, altså det er mye sånne referanser til døde folk i dag. Ja. Tony Scott og nå han Mike D. Ja, jeg kan ikke navnene på noen av de Beastie Boys. Det var Mike D, var det ikke det han som døde? Ja, det var en av de der. Men det er jo den veien det går med oss alle, sånn at det... Døden. Yes, du er ikke så dum som du ser ut for deg. Nei, dette har jeg ikke skjønt. Ja, det er noe som er sikkert, sier. Ja, det er noe som er sikkert. Ja, det er, vi skal ikke være destruktive. Death og Texas, som du sier. Hæ? Death og Texas. Ja, ja. Ja, Death og Texas. Jeg får ikke gjøre meg til en ekkel engelsktalende nordmann. Death and Texas. Ja, ikke sant? Så vil jeg ikke være. Lært av Fredrik Skavlan, en god kollega og venn av meg. Ja, veldig god venn av. Skal vi sende en sånn kjenningstrudel ut nå? Det skal vi sende. Ja, send den. Kjør på. Radioresepsjonen på P3. Det virker som folk har hørt på oss og dermed sender inn litt kortere vitser til oss, så det er nesten tilbake på sånn one-liner-stadium. Men de gjør ikke noe det. Nei, jeg synes det er greit. Det er mye bra i dag. Ja, veldig mye bra i dag. Jeg har lyst til å begynne med en fast bidragsyter her i vårt program, nemlig Arvid Rattelås. Hei, Arvid. Han har mange tilnavn, Twitter-fis, blant annet. Ah, ja, men det er noen brukeren på Twitter. Er Twitter bruker kontoen hans, eller? Jeg vet ikke. Nei. Men han skriver her i en e-post til oss, og det er, overskriften er Vitsespalten Sveits. Vitsespalten Sveits. Ja. Hva er de største fordelene ved å bo i Sveits? Det er et totalt demokrati. Altså, det stemmer jo over veldig mange saker. Ja, det er en ting, men punchline, for det var ikke noe punchline. Nei. Hva er de største fordelene ved å bo i Sveits? Vel, flagget er et stort pluss.
Det var en kjempebra vits. Tusen, ja, tusen takk, jeg tar ære for det. Ja, jeg skal fortelle en knakende god vits til, som jeg håper å fnise meg ihjel av. Den kommer fra Charlie Barber. Charlie Barber. Svept i en krybbe av bacon og cheddar, eller keddar. Til hans nærmeste. Han får lov å være på radioen i de få hundredelene det varer. Ja. Hundredeler? Ja. Charlie Bacon surret i Barber. Det er bare et sekund og noen hundredeler. Ja. Uansett, emnet for vitsen er blondtøs. Blondtøs, ja. Blondinen gikk til legen og klagde på at det klødde mellom tærne. Yes. Legen mente at det... Ja, du... Nei, ja, det har, jeg har vært borte da. Ja. Mm. Jeg har ikke vært borte da. Lamisil er en sånn salve du får på apoteket. Ja, fortsatt. Ja, det er ikke... Jeg har fortsatt, ja. Det, men du har ikke... Jo, det har skjedd meg. Ja. Jeg er ferdig med det nå for lenge siden. Jeg har akkurat fortsatt på mange år. Det er godt å høre. Og jeg fortsetter. Legen mente at dette ikke virket så alvorlig, men spurte likevel, hvilket her er det klør mellom da? Mellom stortærne, svarte fra blondinen. Ja, stortærne, svarte fra blondinen. Da vet jeg ikke om jeg anbefaler lamisil. Jeg anbefaler tiden. Det er visst nok den beste medisinen, tiden. Bare leger. Vente det ut. Alle sår. Altså, for eksempel gonoré, altså kjønnssykdom, bare vente det ut. Mm. Alle sår, sies det. Alle sår. Men ikke syfilis, tror jeg. Det alle sår. Hvis det er et sår, da. Det må jo være et sår. Ja, det må være et sår, ja. Det er ikke altså, mental skader, sånn leger ikke tiden. Nei. Jeg skal ta en vits, og ble sendt inn fra Stian Punjari, naken lytter som ligger i senga med prolapsånd halvharen fra Hammerfest. Han heter egentlig Kim Stian Strømme. Han ligger halvnaken. Han ligger helt naken i sengen med prolaps og en halvhar. Er vi et sånt program? Ja, det er ikke program, det er han som er sånn. Det er han sin feil. Bidrag til vitsespalten torsdag 23.8. klokken 11.53 som den er sendt inn. Pappaen til lille Steinar sitter på sengenkanten og ruller på seg en kondom. Det kan være Steinar Oppstad, det kan ikke være. Det er Steinar Oppstad. Det er Steinar Oppstad. Det er en sann historie om Steinar Oppstad. Flyttisten. Pappaen til lille Steinar sitter på sengkanten og ruller på seg en kondom. Eller et kondom, som noen også sier. Der han strides de, bittert han lærde. Klar til en runde sengegymnastikk med sin... Språk er ikke mitt. Språk er fint. Sengegymnastikk. Ja, det er gøy. Det kommer mer sånt, Okay. Lille Steinar stikker hodet inn og ser sin far og spør, hva er det du holder på med, pappa? Pappa dekker til underlivet sitt kjapt med sengeteppet og sier, ingenting, jeg bare ser etter en svær rotte som gjemmer seg under sengen. Og så sier lille Steiner, hva har du tenkt å gjøre med den da? Skal du knulle den? Ja, skal du knulle han den? Han overgir han hvis det var kondomer. Jeg synes egentlig starten på vitsen var gøyere enn slutten. Det er sjeldent. Ja, det er sjeldent. Ja. Ja, er det meg nå? Ja, det er deg, Steiner. Ja, det er fra Super Rolfen, som har sett inn utrolig mange i dag. Det er veldig koselig, Rolfen. Hei, Rolfen. Og her er litt sånn, på kanten da. Men vi tar den allikevel vi. Ja, det må være lov. Ja, jeg trenger ikke Toten-dialektet der. Ok. Hva er fordelen med pedofile? Er det fordeler med pedofile? Noen fordeler er det med pedofile. Det er altså ekte fordel? Ja, dette er faktisk en helt ekte fordel, og du kan si hva du vil om pedofile, og det er sannsynligvis at det er griset og dumt, og de burde ikke utøve sin seksuelle legning. Ja. Men det svaret her på denne vitsen... Det er sant, det er sant. Det er sant vits. Hva er fordelen med pedofile? Nei, som sagt, nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke jeg vet det. De kjører sakte forbi barnehager. Ja, og skoler. Ja. Ikke sant? For da vil du... Da, ikke sant? Hvis du... Jeg tror jeg tok den, jeg også. Det er faktisk en fordel. Ikke hvis de plukker opp unger, det er ikke noe bra. Nei, de kjører sakte. Ikke stopp. Kanskje hvis de bare kikker, for det er noen pedofil som bare kikker også. Ja. Jeg skal ta en engelsk som kommer fra Ole Christian Egeberg. Hei, Ole Christian. Hvor på Torshav? Nei, like i nærheten av der du selv bor. Gamle Torshaug. Torshaug, ja. I was in London, and I... Det er engelsk. Ok. I was in London, and I jumped into a cab and said, Waterloo, mate. He asked, the station? I replied, well, I'm a little late for the battle, aren't I? Ja, det er veldig brittisk overklad. Det er det mest brittiske vi har hatt her. Ja, det er det. Du er jo brittisk, du vet det egentlig. I hvert fall mentalt. Ja. Jeg skal ta en helt vanlig vits, som jeg kaller det. Den er vanlig, ikke drøy, den er ikke stygg, den er ingenting. Nei, sant. Den er fra Mehe. Hei, Mehe. Den heter Juan og San. Juan og San. Juan og San.
Juan kommer opp til den meksikanske grensen på sykkelen sin. Ikke se på den, eller sånn. Det ser rar ut. Han har to store... Hva farken? Han har sto... Nei, altså... By på nytt ordet, han er helt fra... Juan kommer opp til den meksikanske grensen på sykkelen sin. Han har to store poser over skuldrene. Vakten stopper ham og sier grensevakten. Hva er det i posene? Sand, svarer Juan. Morsomst i begynnelsen, denne vitsen. Sand, sier Juan, og så skjer det. Hva skjer? Vakten sier, vi får nå se på det, gå av sykkelen. Vakten holder tilbake Juan over natten og får sanden analysert, bare for å oppdage at det ikke er noe annet enn sand i posene. Han frigjør Juan når han krysser grensen. En uke senere skjer det samme. Vakten spør, hva er det i posene? Sand, sier Juan. Gøy. Det blir ikke morsommere, bare så du vet det. Kan du ikke gjøre det, ta den runden flere ganger, for jeg synes det er gøy når du sier Juan, sier sand. Ja, vakten gjør en grundig undersøkelse og oppdager at posene inneholder ingenting annet enn sand. Han gir sand til vær så snill og ti stille når jeg leser vits. Og gir oppdager... Jeg må håpe det kommer en runde til. For... Ikke slå utstyret. Jeg må meningen skal slå deg på en måte. Ikke slå utstyret. Slå utstyret. Ok. Nå ble det en sånn rar lyd. De har i hvert fall helt ordentlig selv. Ja. Oppdager at posene inneholder ingenting annet enn sand. Han gir sand tilbake til Juan, og Juan krysser grensen sin. Denne sekvensen av hendelsen gjentas hver dag i 3 år. Til slutt dukker ikke Juan opp en dag, og vakten treffer på han på en pub i Mexico. Ja. Hei kompis, sier vakten. Jeg vet du smugler noe. Du driver meg til vanvidd. Det er alt jeg tenker på for tiden. Bare mellom meg og deg. Hva er det egentlig du smugler, Juan? Juan tar en slurk øl og sier, sykler. Sykt. Ikke så dum, Juan. Den kunne endt med en gåte at vi skulle gjette. Hva var det han, han smuglet? Det kunne endt med en gåte. Det burde det ha gjort. Sorry. Ja, sann, sier Juan. Husker du vi naboen på Holmla? Heter Juan, husker du? Hadde vi en nabo som heter Juan? Juan. Ja, riktig som til fornavn, for det er ikke noe fornavn. Jo, det er det. Ja, ja, Juan. Yes. Jeg vil ikke si etternavnet, for da kan man kjenne igjen. Ja, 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 ja. Da tar jeg en kort den her, før vi går rett, kan vi gå rett i låta etter at jeg har tatt vitsen. Det er fra Jeans Crackman. Hei, Jeans Crackman. Hørte om lagerarbeideren som fikk seg en trøkk. Radioresepsjonen på P3. P3. Ja, velkommen tilbake til spalten type vitse. Her sitter vi og koser oss. Bjørte har vært i automaten og hentet, ikke vært i automaten, har vært borte ved automaten, hentet litt kaffe til brødrene og en liten kopp med Earl Grey te til seg selv. Yes. Det er sitronte, ikke? Nei, nå er det Earl Grey Twinings. Ja. Det var sitronte tidligere. Yes. Ja. Skal jeg starte ballet denne gangen, eller? Jeg har to korte som jeg gjerne vil gjennom. Ja. Og jeg skal begynne med den første som foregår på engelsk. Den kommer inn fra Chili-gutten, og han skriver som følger. The first Eskimo. Where did your mother come from? Mm. Second Eskimo. Alaska. First Eskimo. Don't bother. I'll ask myself. Alaska myself. Jeg holdt på feiden helt til dere tok den. Er det Eskimoer på Alaska? Altså det, ja, det er Eskimoer i Alaska, i hvert fall i Nord-Kanada, såkalt Nunamute-inuitter. Jeg har lest Helge Ingstad sin roman om, er ikke en roman, det er mer en sånn true story om hans tilværelse sammen med de da. Det er ganske søte folk. De lever da i hytter laget av regnstyrskinn, eller karibuskinn. Ja. De spiser da kjøtt og fisk. Og så har de faktisk, ifølge Helge selv, ganske bra tannhygiene, til tross for at de ikke bruker tannbørste. Yes. Det som er litt sånn, det er en ting er å lese en bok, en annen ting er å huske det. Det er så veldig bra. Jeg husker bare det. Jeg er helt enig. Ja, jeg noen som glemmer jeg hva boka, liksom, glemmer ting som stått der, liksom. Ja, nei, men, det blir tatt notater og gulet og sånn. Ja, ja. Ja, nei, jeg gjør ikke det, men det er noen ting jeg har plukket opp, akkurat det kan jeg bekrefte. Og så var det den andre vitsen jeg skulle ta. Ja, med en gang. Han sa to kjappe, ja, det er egentlig det. Og den er fra Barselpappa i Barselpappaperm, mer ferie enn ferie. Rart forsøk, han heter Atle. Han skriver, hei, Atle. Hvorfor fikk ikke Kjorven komme inn på utedoen? Hvorfor fikk ikke det, nei? Ikke denne gangen. Men Båtsmann fikk han komme inn. Båtsmann, han kan nok komme inn i dette tilfellet at du gjør noe. Ja, for hunder bryr seg ikke så mye om det som skjer inn på utedoen. Nei. Hva som skjer, hvorfor kan ikke Kjorven komme inn på utedoen? Fordi farbror melker. Eller melker. Nei! Altså han melker seg selv. Ja, jeg skjønner. Ja, det var... Men så fikk ikke lov, eller kom hun ikke inn? Hvorfor fikk ikke Kjorven komme inn? Det står ja, han hadde jo låst døra. Ja, sikkert. Kjorven kunne komme inn fordi det var låst. Farbror melker var der og gjorde ting. Det var låst fordi farbror melker. Hva heter farbror melker? Og
som melker den i tillegg, er det det? Ja, det er helt spesielt. Fordi farger melker, melker, er det egentlig det som er svaret? Ja. Seg selv. Selv. Ja, nå tar jeg en. Ja, ta en du, Steiner. Det, det er også det er fra, fra Arvid Rattelås igjen. Ja, herregud, Arvid. Ja, han finner, finner veldig gode her. Jeg har også funnet, er det den engelske? Nei, det er ikke engelske. Det er bare litt grov hvis jeg skal bytte ut det stygge ordet med å ligge sammen i stedet for. Ja, gjør det. Seks pasienter, ikke, ja. Seks pasienter sitter på mentalsykehuset og småprater. En sofil, en sadist, en morder, en nekrofil, en pyroman og en masochist. Av en eller annen grunn snakker de om katter. Ja, det er det som, hva skal man snakke om liksom, på mentalsykehus? Ja. Den sofile sier, jeg har det, la oss få tak en katt, og så ligger vi med den. Ja. Hva er sofile for noe? Det er, man liker, liker dyr da. Åja, oh, ok. Sofile. Ja, zoologisk hage. Zoologisk hage. Han sier i hvert fall det. La oss få tak i en katt, og så ligger vi med den. Og så sier sadisten, ja, vi ligger med den, og så torturerer vi den. Ja. Og så kommer morderen og sitter inn, ja, la oss ligge med den, torturere den, og så drepe den. Det er forutsigbart dette her. Nei, det er ikke det. Nei, det kommer en liten... Jeg klarer ikke å se hva som kommer den. Morderen skyter inn, ja, det tok jeg. Dreper den til slutt, ja. Så sier den nekrofile, perfekt, la oss ligge med den, torturere den, drepe den, og så ligge med den på nytt. Ja. Og da kommer den pyromanen inn og sier med sin replikk, ja, vet du hva, la oss ligge med den, torturere den, drepe den, ligge med den på nytt, og så sette fyr på den. Ja. Etter en liten pause så snur de fem seg mot masochisten og spør, du, har ikke du noe vi sier her, eller? Og da sier masochisten, miau. Tusen takk. Jeg så den ikke komme. Den var veldig bra, Arvid. Den var gøy. Ja, det var skikkelig bra. Så bra at jeg bytte ut det der pulet med. Jeg trengte pulet. Det var gøy. Ja, den var gøy. Jeg ler, prøver å le ekte for å gi min humør til Arvid. Ja. Jeg skal ta en til fra Arvid. Den er veldig kort. Den er det også fra Arvid? Ja, det er Arvid. Den er skrevet på engelsk. Så jeg må ta den på engelsk. Det må være lov. Første gang jeg leste den, så var jeg usikker på om jeg skjønte den, men jeg tror jeg skjønner den da. I broke up with a Japanese girl last week. Uh-huh. It sucked because I had to drop the bomb twice before she got the message. Det er ikke ekte latter. Det er falsk latter, men jeg synes det var morsomt. Den er ikke så dum. Nei, den er ikke dum, og heldigvis har tiden leget de der. Ja, det er forsiktig, da kan du fortelle den så mange år etterpå. Jeg skal fortelle deg en ting om min latter, Bjørte. Den er egentlig ikke eksisterende. Det er derfor jeg er nødt til å finne på noen ganger. Noen ganger så hører jeg latteren din, ekte latteren din, og blant annet når vi var på stand-up show i Edinburgh, da hørte jeg ekte latteren din, og da vi så Anchorman for mange år siden. Så to ganger i løpet av mitt 31 år. Nei, men jeg hører innmellom at du ler ordentlig, men bare det er to veldig konkrete eksempler. Ja, men jeg vil nok aldri le ordentlig av en vits. Nei, jeg skjønner. En ung buktaler underholder på klubber og stopper fra et show på en pub i en liten by. Han skal gjennom sin vanlige rutine av dumme blondinevitser når en stor, blond kvinne på fjerde rad står på stolen og sier, ok, dust! Nå har jeg hørt nok av dine nedsettende blondinevitser. Hva får deg til å tro at du kan generalisere kvinner på den måten? Hva har en persons fysiske attributter å gjøre med sin verdi som et menneske? Det er gutter som deg som hindrer kvinner som meg fra å bli respektert på jobben og i samfunnet mitt. For nå, mitt fulle potensial som en person. Fordi du og din type fortsetter å opprettholde diskrimineringen. Ikke bare av blondiner, men av kvinner generelt. Alt i navnet av humor. Oppskjørtet begynner buktaleren å be om unnskyldning. Da blondinen utbryter, du holder deg unna dette, gutt! Jeg snakker til den lille jævelen på kneet ditt! Jeg så det komme. Men vi ser for en innleving i vits. Jeg er ganske fornøyd med det. Det var altså til glede for nyrytter den vitsen der. Jeg husker alle Helge Ingstad-bøkene jeg har lest, men ikke alle vitsene jeg har lest. Nei, det var for en innlevelse. Jeg var imponert. Skal jeg ta en sånn ulest? Eller er det din tur nå, føler du? Nei, jeg føler det er din tur. Den har jeg ikke lest igjennom. Det er litt lang. Nei, det gjør ikke noe. Det tror jeg ikke gjør noe. Du tror ikke det? Ok. Ulest vits. Jeg har ikke lest igjennom, jeg vet ikke hva det kommer. Men ser det bra ut på font? Og... Ja, fonten er vel... Fasfonten. Gamle Bjarte på 83 år. Hva styrtrik? Ja, den er god. Ja. Er den god? Jeg har lest den. Ja, okay. Derfor sa Berit på 25 år ja da Bjarte på 83 år fridde. Bryllupsfesten var over, og Berit hadde bestemt at de skulle ha vært sitt soverom på bryllupsnatten. Det var jo tryggest. Prikk, prikk, prikk. For stakkaren kunne jo pådra seg hjerteinfarkt dersom han ble for opphisset. Berit går... Du har jo stå frist hjerte. Berit går og legger seg, og så banker det på døra. Der står Bjarte med halvåpen slåbrok og junior i kampstilling, og der lagde jeg hermetegn. Skifter vel til senior når du blir så gammel. Men i kampstilling. Jo, i kampstilling.
Jeg skal høre en knappnål falle før jeg fortsetter. De har et teppe i studio, din gjøk. Men fyller på bordet. De går til sengs, så Bjarte klarer virkelig å gjennomføre ærende før han går tilbake til sitt rom. Få minutter etter banker det på døren på nytt. Berit åpner, og der står Bjarte kampklar igjen. Det er vel senere som er kampklar. For et språk, det er det ikke. Ja. Det blir atter en het hyrdestund, og Bjarte går til sitt rom. Få minutter banker det på døren igjen. Bjarte står jammen meg utenfor med lillemannen i givakt atter en gang. Samme som kampklar. Ja, samme som kampklar. Det blir en ny het hyrdestund på Berit, og etter akten sier hun imponert: Jeg er veldig imponert over hva du får til i din alder. Jeg har ligget med mannfolk på en tredjedel av din alder, men som er langt ifra så utholdende i senga. Tenk tre ganger. Du er en fantastisk elsker, Bjarte. Det er ikke deg, Bjarte. Nei, det var ikke noe. Hva mener du? Spør han overrasket. Mener du at jeg har vært innom i dag tidligere i kveld også? Ja. Søt. Ikke sant? Så når du er dement, så vil du også få til... Jeg tror jeg tok den. Jeg gjorde faktisk det. En rasende mann kommer inn på pub og vifter med pistol mens han brøler: Hvem i helvete var det sikkert på stedet at du skulle si noe til? Jeg tenker, kan du ikke ta punchen i etter at du har hørt låta? Går det an? Ja, det kan vi godt gjøre. Ja, nå er det trailer i mellom, så det er ganske lenge til. Ja, og så er det også et velkommen tilbake-stikk, og så er det neste vitsespaltestikk. Ja, da gjør vi det. En rasende mann kommer inn på en pub og vifter med pistol. Husk på at det neste låta starter ikke sånn veldig hardt. Det er veldig rolig. Skal jeg begynne å starte nå, kanskje? Nei, jeg skal gi deg tegn når du skal starte den. Ja, husk på at det er 36 sekunder forspill på den låta. Da kan du starte den nå. Starte den med en gang. En rasende mann kommer inn på en pub og vifter med en pistol mens han brøler: Hvem i helvete er det som har hatt sex med kona mi? En stemme høres bakerst i puben. Dette er radioresepsjonen på P3. Two Door Cinema Club, Sleep Alone. Du hører på radioresepsjonen på NRK P3, og Bjarte, Tore og Steinar sitter i studio. Det er sånn det skal være. Håper du som hører på har en så fin torsdag som du kan. Det kan ikke forlange noe mer enn det. Og vi tenker på dere. Vi er veldig glad i dere som hører på. Og hadde det ikke vært for dere, så hadde det jo strengt tatt ikke vært noe radioprogram. Det er litt sånn som tre faller i skogen, lager det lyd. Er det ikke noe sånt? Ja, det er greiene der. Det synes jeg er så jævlig dumt. Det er litt kult. Nei, det er ikke noe kult, for hvis det treet faller i skogen, så lager det lyd. Det er ikke noe å lure på. Ja, men det er mer filosofisk enn som så. Jeg skjønner det. Ja, for det er bare lyd. Vi vet det lager lyd, men er lyd fortrinsvis noe som oppfattes av øret, hvis du skjønner? Jeg tror det. Ja, men... Nei, jeg tror det er lyd. Ja, det er lyd der. Men det vet man ikke. Vi vet ikke. Nei, jeg vet at det er lyd der. Nei, vi vet ikke. Jeg garanterer at det er lyd der. Ja, men så får man heller jobbe litt forske litt på det fremover, så kan man si sånn, Tore hadde rett, det var visst lyd der. Ja, men du kan ikke forske deg frem til det. Jeg legger en båndopptaker der. Nei, men da hører du det da også, ikke sant? Men man kan forske seg frem til at i fremtiden, når man skjønner at sånne filosofiske spørsmål er noe forbanna dritt, det kan man jo klare etter hvert. Er det lyd hvis ingen hører det? Det er det som er filosofien her, da. Det er lyd, selv om ingen hører det. Jeg tror innerst inne, så tror folk egentlig vet allerede nå. Men det er noe filosofer sier for at de skal kunne rettferdiggjøre å være filosofer, stedet. Ja. Det er lyd der, selv om du ikke hører det. Eller er der, eller hva som helst. Heter det lyd når det ikke er noen der du hører det? Ja, for det er det vi kaller det. Vi vet jo ikke det. Vi vet det. Jeg er 100% sikker. Jeg vet ikke. Jeg er 99% sikker, da. Jeg vet det, At det er lyd der, men ingen hører det. Ja, jeg vet det. For jeg trodde lyd var noe som ble oppfattet av et øre. Ja, men... Det er jo noe som lager lyden. Det er ikke bare øre. Ja, men lyd hadde ikke vært... Altså, hvis ikke noen hadde hørt, hadde... Så hadde det vært lyd, ja. Ja, hadde det vært noe som het lyd da? Det vet vi ikke. Nei, da tror jeg ikke det hadde vært noe som het lyd. Hvis alle var døve... Da hadde det nok ikke vært noe sånn helt lyd. Nei. Men det fortsatt være lyd der. Altså det kommer bølger av lyd ut fra den dingsen, altså det treet som ramler. Det er ikke noen tvil om det, altså. Men du, når de drar til Mars nå, for eksempel... Er det lyd der, Sander, på La Mars? Ja, for det lurer på, de har jo masse kameraer som... Jeg har ikke lest noe, har de mikrofonen med seg? De har sikkert glemt mikrofonen. De glemte opptaksutstyret. Ja. De sender vel direkte, eller... Hvordan sender de man direkte? De tar det vel opp også? Ja, kanskje de tar opp også. Nei, noen forsinkelse, tenk deg, hvis Anders Tvegård står på Mars. Tenk deg, så står vi i Dagsrevyen. Ja, Anders Tvegård, du er vår Mars-korrespondent. Hvordan står det til oppe Mars her nå? Kaffe!
Kan du gjøre ja, spørsmålet? Kan du gjøre ja, spørsmålet? Jeg befinner meg på Mars. Hva sa du i studio? Ja, så begynner det å gå i stappen. Tenk deg det da, det går ikke an å ha livesendinger på den måten fra Mars. Nei. Jeg skal ha stavmikserkonkurranse i dag. Det betyr at jeg ikke kan skutt. Det er parentese som ikke er så viktig for dere lyttere. Eller parentesen, det vet jeg ikke. Jeg kan ikke alt om norsk rettskrivning, det har jeg aldri kunnet. Parentesen. Det er greit. Du er helt sikker? Det er et filosofisk spørsmål. Jeg skriver jo ikke parentes. Jeg setter jo bare, det er bare tegn. Så jeg skriver, jeg skriver det skrives parentes. Ja. Ser ganske flott ut med skrevne bokstaver. Jeg har ansvaret for den og har laget en slags kode, og den tar man ganske greit i det man smaker på det. Jeg vil at dere skal forstå koden. Jeg vil at dere skal klare det til en viss grad. Jeg vil at det skal gå bedre enn det vanligvis gjør. Okay. Vanligvis så er oppdragsgiver, som i dette tilfellet er meg, alt for streng på å gi hint og så videre. Man klarer jo nesten aldri ingrediensene uansett. Nei, men jeg jo alltid, når jeg lager mix, så er jeg alltid så livredd for at det skal være så enkelt at dere skal klare det. Derfor prøver jeg noen ganger ikke røpe for mye. Ja, nei, men det tror jeg ikke er noe vits i. Altså, det vil jo ikke skade om begge klarte det. Da vil man jo få kanskje en duell, en smaksduell, hvor det er sånn at da får man en og en smak. Ja, men jeg vet hvordan dere fungerer, for hvis jeg hadde laget en mix der dere hadde klart alle tre ingrediensene, begge to. Da må du skyte deg selv i hodet. Yes, det er det jeg likte. Kanskje det skjer i dag, og du må skyte deg selv hvis vi klarer alle ingrediensene. Nei, for jeg men det er altså en rødmiks. Den er ganske rødlig i fargen. Det er et hint. Rødmiks? Altså, altså tobakken? Ja. Ikke tobakken. Den har jeg ikke sett på en stund. Den har jeg ikke sett på en stund. Ikke sett på en stund heller. Det var det jeg hadde om å tease om den. Er det kjøpt i kiosken eller i bussa? Ja, en i kiosken, en i bussa, en er gratis. Okay. Oi, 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 oi. Du, kan du ta oppsparket til den vitsen en gang til? Helt oppsparket, ja. Ja, du må gi meg to sekunder, da, for jeg har ikke... Nei, jeg er jo to... Må... Der har jeg det, ja. En rasende mann kommer inn på en pub og vifter med en pistol mens han brøler. Hvem i helvete er det som har hatt sex med kona mi? En stemme høres bakerst i puben. Veldig spennende. Ok, vi skal høre Foo Fighters. Dette her er Erlandria. Snart får vi svaret på hvem som er denne stemmen, denne mystiske stemmen på puben. Yes. Følg med i radioresepsjonen den torsdagen. Dette er radioresepsjonen på P3. Sorry, kompis, men du har for få kuler i pistolen. Nei, da... Hva var det første? Jeg var først igjen. En rasende mann kommer inn på en pub og vifter med pistol og brøler. Ja. Hvem i helvete er det som har hatt sex med kona mi? Ja. En stemme høres bak oss til puben. Sorry, kompis. Du har for få kuler i pistolen. Du har for få kuler i pistolen. Ja. Så alle... Det var gøy. Det var gøy. Er ikke dum vits, det der. Det er absolutt ingen dum vits. Vi skal ta en fra Eirik Landmark Halvorsen. Hei, Eirik. Han, første gang han skriver inn i dag, sier han. Han har sendt inn veldig mange korte små vitser, og han sier at han blir veldig sint. Jeg bare kommer til å fortsette å sende vitser til dere, hvis ikke dere tar vitsen min. Det er jo det vi vil. Vi vil jo det. Så vi kunne eventuelt utsatt, altså bare komme til denne med flere vitser. Men vi skal ta den her. Den er enkel og grei, og veldig kort. Og han debuterer altså på RR i dag, Eirik. Hva er blått og lukter rødmaling? Blommaling. Ja, det er helt riktig. Men den tok jeg Den tok du. Den tok du. Ja, ta en til, for han... Ja, hva heter den finske postmannen? Postmann. Postitlappen. Det er samisk. Han sleit litt, han. Litt startvanske, men det er greit. Velkommen skal du være, Erik. La meg ta en vits her som kommer inn, har kommet inn fra Andreas Carlsen. Hei, Andreas. Den er sendt fra hans iPhone. Ja. Eller han bare skrevet det, men så har han Samsung Galaxy, for eksempel. Det vet man jo ikke, og er misunnelig på de som har Apple-produkter. En mann må veldig på do og drite. Han har diaré. Ja. Han skynder seg bort på et toalett for å gjøre sitt fornødne. Vet man det på forhånd? At man har diaré? Ja. Ja, man kan merke at det er litt sånn der uluming i tarmene. Og så bobler blått. Ja, ok. Så oppdager han at det er opptatt. Uff, tenker han. Søren, er du snart ferdig? Spør mannen. Jeg har diaré! Har du diaré, svarer mannen. Ja! Og så kommer det fra den andre siden. Heldig grisen! Ja, det var en gøy vits. Ja, formvits. Jeg mener det, altså, hvis jeg velger mellom de to, altså den diaréen og den hare, så jeg går for diaré uten å blunke. Diaré er jo en premie. Ja, det er en premie man får når man har vært flink. Ja, det er som, altså, det er fruktkurv på andre plass, og det er diaré på første plass. Ja, det er en svær gassgrill. Du har vunnet diaré! Og det betyr at man, for da får man tømt seg litt i land, og så går man ofte ned et par kilo også.
Man gjør det. Man blir slank av det. Tore, har sagt at den dagen du var borte, så sa Tore til meg rekorden han har hatt i antall i vekt, så han har fått ut tømt. Jeg vet ikke, ville du snakke om det på luft? Altså, jeg veier meg før og etter. Ja. Gjør du alltid det? Jeg har gjort det veldig mye i en periode, for jeg synes det var veldig fascinerende. Ja. Rekorden er 900 gram. 900 gram! Superdipapapapa! 900 gram! Nei, men det, jeg vet ikke om det kan jo være småfeil på vektsystem, og, ja, men det føltes veldig riktig. Altså. Men det er så fast småfeil. Det er jo en endring der. Jeg skal ta en vits som kommer fra Ronny. Hei, Ronny. Han har lenge tenkt å sende inn denne vitsen her. Jeg lurer på om det er første gang han også sender inn. Jeg er ikke sikker på. Kommer jo fra Kopervik, Næringspark. Kopervik, ja. Ja, skjønner. Ja da. Hva er mottoet til Norges hengepikkforening eller Norges impotensforening? Nei, sier hengepikk. Nei, ok, jeg skal ta vekk det. Det er jo han som har skrevet spynorsk mordliste, det er Alf Hengepikk. Er det han det snakker om her? Det kan ikke det. Egentlig så er det Norges. Hva er mottoet til Norges impotensforening, om man vil? Hva kan motto deres være da? Det skal ikke stå på oss. Det er ikke så gærent motto det. Nei! Det er ekte latter, det er ekte latter. Ja, jo. Jeg tar en, eller? Ja. Jeg tar en, ja. Det er fra to sjuke, ikke gi opp, Steiner. Aldri gi opp. Det er ikke langt fra bunn til topp. Du vet hvor den er fra? Nei, jeg vet ikke. Brødrene Dahl og Vikingsferdesforbannelse. Der hvor du spilte Seiman og andre biroller. Ja, ja. Kona var så oppgitt over mannen sin som hver morgen startet dagen med en fis. Med en hva? Fis. Fis. Ektelater i hvert fall. Kona sa derfor en morgen til han: hvis ikke du slutter med det der, kommer innvollene en dag til å komme ut. Dette trodde ikke mannen noe på. Han fortsatte bare med fisingen sin. Dette ble kona så lei av at en dag etter at de hadde hatt kalkun, altså spist kalkun til middag. Det er ikke hverdagsmat. Nei, det er nyttårsaften. Det er festmat. Ja, eller Thanksgiving, hvis det er American. Dette er et hakkete program. Ja, okay, det er et knirkeprogram. Så tok hun innvollene fra kalkunen og putta i underbuksa på mannen mens han sov. Ja, det er ikke så dumt, skjønner du. Det er ikke så dumt, kona. Det er stuffingen, rett og slett, hun tar. Nei, det er ikke blant stuffing og innvoller. Nei. Så kommer stuffingen inn etter hva noen har tatt ut. Det er sånn det. Alfa og omega. Alfa-omega. Han startet morgenen som vanlig med en fis, og han ble rimelig forskrekket da han oppdaget at han hadde noe i underbuksa og løp inn på toalettet. Ja. Han var der en god stund, og konen lurte på hvordan det gikk med han, fniste for seg selv. Ja. Han kom ut igjen og fortalte kona at akkurat det hun hadde sagt skjedde. Men takket være litt flaks og disse to fingrene, fikk jeg dyttet alt tilbake på plass. Ja! Alt tilbake på plass! Kjempevenstig. Det var gøy. Da tar jeg gøy. Jeg tror kanskje dette blir siste. Ja, tar det siste. Okay. Ja. Og den står jeg, ikke jeg da, men MS Johansen, står på den. Og han er født i Byssa. Jeg tok, dette er ikke, det er på en måte fortellerstemmen da, jeg er ikke meg. Det er ikke deg det handler om, nei. Jeg har ikke noen 3 år gammel sønn heller, så. Nei. Jeg tok ut bad med min 3 år gamle sønn her om dagen. Hvorfor er din penis så mye lengre og tykkere enn min? Det vet jeg faktisk ikke, pappa. Det vet jeg faktisk ikke, pappa. Ja, så du brukte lysstemme på faren. Ja, faren også lysstemme. Ja, ok, men du sa arva stemmen da, guttungen. Tydeligvis noe sånt. Ja, men den er god, den. Ja. Den er god, den lever ikke høyt. Den er god, den lever ikke høyt. Nei, men det er ettertanke. Ja! Som en preken, mer. Mer en preken. Du, i dag... Det var veldig sånn underbukser på slutten. Ja, det var det. Det er veldig underbukser. Ja, det gjør det. Ikke minst vi. Vi må takke for alle som har bidratt til vitsen i dag. Tusen hjertelig takk. Det er veldig mange e-poster og sms'er som kommer inn til oss. Vi takker hjerteligst for alle og beklager til dere som ikke får deres vitser på lufta. Det er ikke fordi vitsen er dårlig, det er personlig mot dere. Det er personlig. Vi skal lytte til Dream On. Dette her er Rise. Dette er Radioresepsjonen på P3. Hei, og hjertelig velkommen til dagen i dag, redaksjonen. Mitt navn er Bjørte. Hei, Bjørte. Hei, Toro. Hei, Steinar, som også er med i redaksjonen. Ja. Det er 23. august i dag. Det er den 236. dagen i året. Å, herregud. Hvor mange dager er det igjen? 166. Nei, mye mindre enn det. 130. Nå 30 dager. Det er ikke mange dager igjen av et år, altså. Nei, og dagen i dag er den siste, siste av hundedagene. Og mann, jeg vet ikke hvem mann er, mente at om det kom regn på denne dagen her,
så vil det regne i 4 uker fremover. Det er det dummeste, det dummeste jeg noensinne har hørt. Ja, det er, det er jo bare dumskap. Så mannen er dum. Det regner ikke uten oss. Men jeg tror det kommer til å regne i løpet av dagen. Ja, men det regner ikke 4 uker til, det kan man glemme. Men jeg regner med at uansett kommer det til å regne i 4 uker fremover. Det er ikke noe morsomt. Nei, det er ikke morsomt. Bare snakk. Den europeiske, det er i dag, og den europeiske minnedagen for offrene for stalinismen og nazismen, og for alle totalitære og autoritære regimer. Ikke morsomt det heller. Koblet sammen med at det er også i dag FNs internasjonale dag, internasjonale minnedag. For slaveriets avskaffelse. Yes! Ah. Når ble slaveriet avskaffet? Vet ikke, det står ikke. Men det er jo ikke helt avskaffet enda. Nei, ok, så det er rart at de feirer det. Ja, men det er jo en sånn hvit slavehandel og sånn. Det er jo fortsatt masse sånn prostitusjon og sånne bakmenn og alt det grann der. Jeg tipper dette gjelder svart slavehandel. Ah! Det tror jeg det gjelder. Ah, ja, ekskluderer liksom det andre. Ja, okay. Ja, nettopp, ja. Okay. Hvem har navnet dag i dag? Signe og... Tim og Tom, tror jeg. Signe. Nei. Tom og Jerry. Nei, du sa Tom og Jerry, du. Du sa Tom og Jerry. Jeg spruta til lateral, jeg angrer på det. Så var det Signe og... Signe. Hallo. Jeg kom ikke på noen. Signe Fardal, leder i et kvinnemagasin. Sint dame. Hun virker skummel. Tøkk å snakke med henne. Jeg prøvde å snakke med henne en gang. Det gikk ikke noe særlig bra. Har du sett det intervjuet hvor hun blir sånn sint? Ja, hun klikker på YouTube. Ja, hvorfor klikker hun igjen? Nei, det er et eller annet, det er en annen TV2-journalist eller noe, er det ikke, som er hjemme hos henne? Hva er det, nei, sier, sånn, ikke noe med anorektiske modeller eller noe sånt, det er ikke noe med det å gjøre. Jeg husker ikke. Nei, det er veldig gøy. Sikkert. Du må google det, for det er en skikkelig morsom liten video. Det er Kick the Burger-kvalitet på det greia. Ja, Kick the Burger. Ja, hvis du ikke har sett den, da kan jeg laste den og det samme. 23. august 1918, Stabæk Janitsjar-orkester ble stiftet. Nei, du, var det ikke, skulle ikke kutte ut ting som var før 1900? Ikke kutte ut, men bare la være å tro på. Okay. Ja, la være å tro på. Det var masse ting som skjedde på 1900-tallet. 1918, det var masse ting jeg droppte det, for jeg tror ikke på det. Ja, for det er sånn der Napoleon vant i lotto-aktig. Det er for godt å være sant. Han er så kjent og vinner i lotto i tillegg. På denne dag. På denne dag. 23. august 1968, Henny Onstad kunstsenter på Høvikodden i Oslo. Der har jeg vært. Har vært. Ja. Husker du hva du har spist på Bølgen og Moi? Dårligste Bølgen og Moi-restauranten i hele verden. Ja, det er det faktisk. Og det ble kommentert 23. august så mange år senere. Ja, tenkte jeg det. Ja, 44 år senere. 1944, store deler av... Det er ikke så mye som skjedde på den dagen her. Nei, det tar bare en ting til. 1944, 23. august, store deler av Vardø og Vadsø utraderes i sovjetisk bombeangrep. Oi. Så det var jo svært der oppe da. Ja, det var, det var veldig svært. Liksom, det. Nesten som da Nelson Mandela var på besøk. Ja, kanskje ikke så stort. Ikke så stort. Nei, ok. Jo, på, den, på linje med det. Det er hakket i dag. Det er hakket i dag, ja. Ta med bare to bursdager veldig raskt. Du stoler ikke helt på dagen i dag. Du stoler ikke på det som har skjedd i dag. Du synes nei, ikke det er bra nok dag. Nei, jeg synes det var litt kjedelig dag. Du er leid for å få denne dagen. Ja, vel, jeg var for at jeg skulle få en sånn dag med så lite. Ja. Men viktig er da at Valia Svasta Haugland har bursdag i dag. Ja, gratulerer. Født 1956, 23. august. Også en stor trommeslager, Keith Moon. Ble født 23. august 1947. Keith Moon, ja. Fra The Who. Fra The Who, ja. The Who. Men døde i 1978. Ja, på denne dag. Nei, på en annen dag. Det hadde flaks. På en annen dag. Eller eventuelt uflaks. Takk for meg, vi er tilbake igjen med en ny dag i dag. Snart er det stavmikser her i radioresepsjonen. Vi skal høre Deadmau5, og dette her er The Welt. P3. Er radioresepsjonen på P3. Ja, takk for at du har lyst til å være med her i radioresepsjonen Stavmikser. Mitt navn er Tore Sagen. Jeg skal låse dere trygt gjennom denne lille sekvensen. Steiner, du vil gjerne bidra med noe før selve konkurransen. Jeg vil bare si det at vi spilte den nye låten til The Killers, som heter Runaways, og at P3 har klart å skaffe The Killers. Hvis du går inn på P3s nettsider, så kan du få billetter til denne The Killers-konserten som skal være på sentrumscene. Ingen bryr seg om det nå, Steiner. Jo, nå er det en eksklusiv superkonsert. Kom dere ut av studio. Radioresepsjonen Stavmikser er det som er i vente akkurat nå, og det er jeg som har mikset sammen. Det er lenge siden jeg har gjort det, føler jeg. Det er god stund siden jeg har gjort det, føler jeg. Åh, jeg blir så gæren å ha de gamle Det klarer vi! Lukk igjen den døra. Jeg blir så gæren å ha de gamle drittfolka rundt meg hele tida. Aldri får jeg vært sammen med likesinnede på min egen alder som har samme interesser som meg, og som har samme preferanser som meg innen kultur og kunst. Bare disse lavpannede gjøkene som jeg må jobbe sammen med, og i tillegg er den ene broren min. Ja, denne monologen har jeg skrevet sammen med Otto Jespersen.
I stavmikseren denne uken, som jeg ikke husker hvilken uke var, skal vi se om Tom André har sendt inn, det har han, det er uke 34. Så har jeg blandet sammen en, slags, en såkalt hotmix, eller jeg fikk et tips her fra en annen fyr, fra, det var faktisk fra Arvid Rattlås, om at jeg skulle ta en litt sånn hotmix. Han ville ha chili, habanero og cayennepepper, men det hadde vi ikke. Ja. Farken, kom deg ut! Så det jeg har blandet sammen er dundersalt, som jeg har kjøpt i kiosken, der hvor Rosmarie jobber. Nå skal jeg parodere Rosmarie. Er det blitt direkte kroner? Er det blitt direkte kroner? Veldig raspete stemme. Dundersalt kjøpte jeg der, kjøpte jeg makrell i salsa i byssa, og så tok jeg opp masse tabasco, og det jo gratis. Da kan du bare komme inn, jeg bare kom inn. Seriøst. Er det greit? Ja, ja, ja. Seriøst. Ikke noe problem. Ikke noe problem. Dere skal få miksen her av meg, så skal dere få ta den opp i småglassene deres, så skal dere få smake på det. Jeg har ikke ordnet noen ting, da. Nei, jeg har ikke ordnet noen ting. Det er jeg som ordner alltid dette her. Du som ordner alltid dette her. Det er en kode, det er det du sier. Det ser ut som noe veldig godt. Det ser ut som en blanding av nougatti og nypesyltetøy. Ja, det, jeg er redd for at det ikke er så himmelig godt, og det er en årsak til det, men det, altså, det skal ikke være veldig vondt heller. Ingen hårsmak. Ingen hårsmak. Norsmak, de folka. Oi, jeg tror jeg vet. Det skal ha de folka rundt meg hele tiden. Nei, bare, vær den umiddelbare reaksjonen, Steine. Det er veldig sterkt. Ja, der har du koden. Der har du koden. Sterkhet. Eller styrke. Heter du det? Jeg vet ikke om det heter det. Hva slags styrke skal du ha på den indiske retten? Hva slags sterkhet skal du ha på den indiske retten din? Styrke er det riktige ordet, det skjønner jeg nå. Det er sterkhet, men ikke tenk for mye på sterkhet, men det er liksom sterkhet i flere leire på en måte. Okay, hvordan er fordelingene? En ting er kjøpt i bussa, en ting er kantina, en ting er gratis? Ja, gratis fra kantina. Gratis fra kantina. Gratis fra kantina. Kantina, ja, jeg vet hva det er. Ja, så kult og så flink du er, da. Ja, jeg er veldig flink. Du er en flink gammel mann. Men da, si noe morsomt om smaken, da. Noe som det smaker dritt. Det smaker dritt, veldig sterkt. Ja, det er ikke noe dritt i det. Ikke dritt i det. Ikke dritt i det, nei. Men det ser, litt, det ser ut som dritt også. To er på en måte fra kantinen, en er gratis. Ja, litt typisk men, fordeling. Og så, for her kunne jeg sagt masse... men jeg er redd for å røpe det. For, ja. Jeg kan ikke si det. Jeg synes det. Lukten er med på å gi meg tips. Hvor vondt er det, og mange ærer gir du på lukten? Oi, dumt av meg siden. Hvor mange neser er det på lukta? Det er på fire. Så få neser? Ja, det er ikke lukten godt. Det går ikke an å bruke parfyme. Jeg synes det ble kvalmt. Ja, det er veldig ekkelt. Det er veldig... Jeg har tre, jeg. Herregud, så kjedelig det er. Jeg vet hva det er. Jeg også vet hva det er. Steinar, får høre hva jeg noterer her. Har du hørt å begynne? Jeg kan begynne, ja. Da har du skrevet tre ting. Få se at du har skrevet tre ting. Du har ikke skrevet tre ting. Jeg har skrevet tre ting. Jeg også. Ja. Makrell i tomat, tabasco og ketchup. Skal vi se. Makrell i tomat, tabasco og ketchup. Nå sier du de tingene som du har skrevet. Hvilke av de var det som var fra kiosken igjen? Er det helgradert? Eller halvgradert? Det har du ikke. Det er nullgradert. Jeg sier tabasco. Tabasco. Fisherman's friend. Fisher friend. Og peppermakrell. Fisher. Og hva er koden? Sterkhet. Og sterkhet, ja. Ja, det sa vi. Du snakket om det. Jeg fikk ikke med meg. Hva er det siste du sa var? Peppermakrell. Pepper. Ja, shit. Det eller peppered mackerel, som det står på. Jeg skjønner, du er så opptatt av å si ting riktig, så det ikke skal skjære seg. Du sa ikke peppered mackerel. Men kanskje det er salsa mackerel? Ja, det som er litt artig her, er jo at vi har en vinner. Den ene vinneren har klart 1,5 ingrediens. Hva er ingrediensene? Ingrediensene er dundersalt. Det hadde ingen. Og så er det tabasco. Den hadde begge. Og så er det en som har en halv, fordi han sa makrell. Og det er Steinar Wilhelmius Sagen fra Ottervik. Han har nemlig sagt peppermakrell. Det var makrell i salsa som det ble nevnt her på slutten. Jeg sa makrell i tomat, jeg. Ja, riktig. Der, skal vi se. Beklager. Da tar vi det en gang til. Det er to som har 1,5 riktig. Så du må skyte deg selv? Nei, jeg skyter ikke meg selv, jeg. Det er så greit. Det gjør jeg ikke av prinsippet. Hva skal vi gjøre da? Det vi skal gjøre da. Jeg sa... Kan du klappe? Jeg sa at jeg sa salsa. Kjeft av mange ditt gamle pølse! Pussa. Jeg sa salsa muntlig. Du sa salsa muntlig etterpå. Men salsa har blitt sagt muntlig, og det har ingenting med konkurranse. Hva er det du egentlig sa? Makrelli tomat? Ja. Grunnen til at Steinar vinner er fordi han har tatt en ingrediens fra kiosken.
Ja, det har han gjort. For en pikk regler det her. Vær så snill og spar meg. Spar oss for dette her. Det skal bare skytes en gang i så fall. Det skytes tre ganger i de gamle lårene dine. Men det gjør vi. Ja, men jeg, vet du hva? Jeg må bare si, jeg er veldig lei meg for at du tappte, Bjørte. Jeg tror dommeren har dømt riktig. Han er ikke lei seg for det. Nei, men han har dømt riktig denne gangen, og sånn er det noen ganger. Jeg er veldig glad for å ha vunnet, at jeg slipper å bli skutt i dag, og jeg er veldig lei meg for at du skal bli skutt, Bjørte. Jeg sa ketchup også, jeg. Du sa ketchup, og det svarer ikke riktig. Du valgte ikke å ta noe fra kiosken, og det straffet seg utrolig mye. Ja, men det, ja. Nei, da må vi gi oss. Vi har dårlig tid. Vi skal gjøre en drive sammen med Rihanna. Dette her er Take Care. På P3. Drake, tusen takk for at du hørte på radioresepsjonen i dag. I morgen er det filmpolitiet i Birgit Vestmo. Hva kan du stupe nemlig der? Ellers er det Rune. Det er mange andre i den redaksjonen også. Rune Vestmo. Hva kan du stupe nemlig der? De jobber fra Tyholt, så vi kjenner ikke de så godt, men jeg har spist lunsj med Rune en gang, og han er veldig koselig fyr. Hva spiste dere? Det husker jeg ikke, så synd. Jeg skal bare si at det er mange som skriver at jeg har sagt makrell i tomat og har sagt ketchup også, og sier at det er jo mye nærmere salsa enn for eksempel makrell i pepper. Det er veldig vanlig når, etter en fotballkamp hvor dommeren eventuelt kanskje har dømt feil, at de bare går tilbake. Vet du hva? Vi gjør om på den dommen der. Det er veldig vanlig å ha møte i garderoben med dommeren etterpå og diskutere feil avgjørelse. Ok, så synd da. Hvorfor får ikke jeg lov å skyte da? Det har vært en litt hakkete, men sikkert også en litt sånn deilig fnisende sending i dag. Håper du har satt pris på det. Last ned podcasten, besøk oss på våre nettsider. Gjør alt som man kan gjøre med dette programmet. Gå og google oss og se bilder av oss. Ikke google oss. Vi runder av med Maja Vik og Onnit etter oss med popsalongen. Vi høres igjen på mandag, og inntil da, ha en fisvinn weekend. Ha det! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.